Haaland vil ut på tur I Europa. Og for å komme seg videre til Europacupens tredje runde, holder det med uavgjort hjemme mot slovakiske Rosenborg. Men det lettere sagt enn gjort når Kristi Kåse hedder bortelaget I ledelsen. Enklere blir det ikke når slovakerne får straffe. Dominik Krušljak sørger for 2-0. Brann og Gini Rolandsson prøver desperat på slutten. Men det slovakerne som skal møte Wayne Rooney og Everton I tredje runde.